om hvordan det er å leve med, altså sjeldne diagnoser har ofte sammensatte lidelser, sammensatte utfordringer, men det å være usynlig, det at ingen ser at du har noe, det er kanskje et ekstra problemstilling. Ida Steinlein, du er også styre i Debra Norge. Ordet er ditt. Takk. Hei, og takk for at jeg får komme hit på sjeldendagen. Jeg heter jo da, som dere hørte, Ida Steinlein og kommer fra Debra Norge. Og vil gjerne snakke om det å være en sjeldenhet. Og at det ikke bare handler om å takle egen diagnose i hverdagen, men å manøvrere gjennom en verden som er tilpasset alle andre. Og gode tjenester er jo nettopp til for at vi skal kunne delta i denne verdenen på en god måte. Og da tenker i hvert fall jeg at det er viktig å se helhetsbildet og ta inn over seg omfanget av det å leve hver dag, hver time og hvert sekund gjennom et liv med en sjelden diagnose. Jeg vil gjerne forsøke på rekordtid å gi et lite innblikk i dette helhetsbildet til en av de sjeldne diagnosene. Epidermolysis bullosa, eller EB, er jo en veldig sammensatt og komplisert diagnose. Det er en genetisk feil i hudlagene som gjør at den sitter dårlig på plass. Den revner i blemmer eller sår. Når en med EB tryner på sykkel, så blir det ikke et skrubbsår på kneet. Huden skrelles av i det den treffer bakken. Huden er skjør som sommerfuglvinger. I Debra kalles derfor EB-barna for sommerfuglbarn. Og tenk da på at huden er vårt aller største organ. Du har den over hele kroppen, altså fra øverst til nederst, og like mye på innsiden som på utsiden. Skader kan oppstå av å tygge og svelge mat, av å gå på toalettet, av sko og klær, av å åpne en bruskork, av å bære en handlepose, eller av å skumpe borti en bordkant. Og i tillegg til de ytre skadene, så sliter også kroppen med å ta opp næring effektivt. Immunforsvaret bekjemper konstant infeksjoner, og store smerter, væske og blodtap gir utmattelse. Og for å komplisere det bittelitt til, så gror sårene feil i stramme arrdannelser. Dette gir for noen sammenvokste fingre og tær, liten og trang munnhulle, innsnevret og tett spiserør og dårlig bevegelighet. Og huden, den gror skjørere og dårligere for hver gang. Det ender med alvorlige infeksjoner, kroniske sår og smerter. Og noen typer EB har veldig høy risiko for hudkreft. Og dette er jo da en diagnose som man er født med og må leve med hele livet. Men noen typer EB lever ikke kroppen lenge med. Andre kan leve et langt liv, men med store utfordringer. Det finnes ingen behandling. EB finnes i flere varianter og alvorlighetsgrader, og noen er mer synlige enn andre. Når jeg holder foredrag om EB, så er det ofte vanskelig for de fleste å se for seg at jeg faktisk har en av de mer alvorlige variantene av EB. Den veldig sjeldne inversa-typen av recessiv dystrofisk EB. Og derfor pleier jeg faktisk å gjøre slik. Så blir det plutselig litt mer synlig. Og alt det jeg nå ramset opp om diagnosen er bare en bitteliten del av hva jeg må forholde meg til hver eneste dag. Det er klart det er både fordeler og ulemper ved det å ha en egentlig veldig synlig sykdom, men som man likevel blir ekspert på å skjule. Når jeg møter nye mennesker er jeg selvfølgelig veldig takknemlig for at de kan bli kjent med Ida
før de nødvendigvis trenger å bli kjent med EB. Men da har jeg jo også opplevd baksiden av medaljen, kan du si. Og ikke bli trodd. Det har vært lærere, NAV, assistenter, leger, sykepleiere. Jeg kan høre hvisking om spiseforstyrrelser når jeg ikke får i meg mat under en stor middag, eller må løpe ut på toalettet for å kaste opp fordi maten setter seg fast i spiserøret og river opp store sår hele veien ned. Det var en gang jeg kom ut av et handicap-toalett. Da var det en trivelig fyr da, i rullestol som sto utenfor og ventet, som ropte etter meg i Oslo Spektrum at handicap-toalettet, det var i hvert fall ikke ment for vestkanthorer som meg. Og da blir man sånn. Skal jeg der og da begynne å forklare for han hvordan et toalettbesøk kan arte seg som et privat lite helvete for meg med EB? At jeg må ha plass til utstyr til å bandasjere og stelle meg, sette smertestillende medisiner og fylle på med væske i sonden min for å holde meg gående etterpå? Så i normale settinger, så fort det blir en naturlig anledning, så er jeg alltid veldig åpen om sykdommen. Jeg synes at det er tryggere at de jeg omgir meg med vet litt hva det går i. Og det har nok vært en helt bevisst strategi hele livet. For allerede i hvert fall i barnehagealder, så blir man veldig klar over sin egen annerledeshet. At man må tenke, planlegge og handle annerledes enn vennene sine. At normale rutiner, som å spise, gå på do, skifte klær, er alle smertefulle og tidkrevende hindre gjennom dagen som ingen av de andre kan kjenne seg igjen i. Min måte å takle sykdommen på som barn ble å hevde meg, skulle bevise at det skulle i hvert fall ikke stoppe meg i noen ting. Jeg skulle løpe fortest, jeg skulle klatre høyest til de stakkars ansattes store fortvilelse. Det er klart, det blir jo ganske mye skader av det. Men det tålte jeg. Det var mitt valg og mitt offer, kan du si, for å kunne delta. Og det, tenker jeg, er viktig for et barn, men hvilken som helst diagnose eller handicap. Det må tilrettelegges for å få lov til å kunne delta, i hvert fall for å prøve det å kjenne på mestring, men også å få lov til å feile og lære. Jeg hadde assistent gjennom både barnehage og barneskole, og i overgangen til barneskole, men også videre til ungdomsskolen, så fikk klassen min faktisk en enkel undervisning om min sykdom. Og da ble jo det bare en del av normalen for alle sammen. For jeg tror jo det, at litt kunnskap til de rundt, ansatte, medelever, etter hvert studiekamerater og kollegaer, det kanskje kan være i hvert fall en av nøklene til å unngå mobbing og utenforskap. For i hvert fall med en diagnose der det ikke er like enkelt å se hvorfor man trenger visse tilpasninger, så kan det fort oppstå misnøye hos de rundt. Det er jo enkelt for alle å se og forstå selvfølgelig hvorfor en rullestolbruker trenger visse hjelpemidler og tilpasninger. Men like enkelt er det ikke å se hvorfor jeg fikk lov til å spise matpakken min underveis i undervisningen, når dette var strengt forbudt for alle andre, eller at jeg fikk lov til å ha på meg lue inne for å holde bandasjer på plass, eller at jeg kunne ta pauser akkurat når jeg trengte det for å sove, fordi jeg ble utmattet. For jeg så jo ikke så veldig annerledes ut, sånn til vanlig. Ikke utenpå klærne i alle fall. Og selv om jeg egentlig kunne få fritak for gym, så ville jeg delta sammen med alle andre. Men jeg husker veldig godt den følelsen. Hver gang vennene mine gikk samlet inn i jentegarderoben, og jeg gikk alene inn i den separate lærergarderoben. Da ble annerledesheten veldig synlig igjen. Det ble alltid en påminnelse og et egentlig sånn overtydelig bilde på hvordan min kropp fysisk separerte meg fra vennene mine. For min lille verden,
Den handlet om bandasjer og kremer og sår og blemmer og skalpeller og nåler og smerter og tanker og hvilke klær som må vrenges for å unngå gnissende sømmer, skjule flekker av blod og salve og sårvesk og surre alt på plass og liksom håpe at ingenting ville falle av eller stikke ut mellom glipper mellom klærne. Og alt dette eksisterte ikke engang i de andres verden. Det var liksom på en annen planet, men likevel bare vegg i vegg i jentegarderoben. Og i tillegg så ble jeg faktisk mistrodd av en barneskolelærer som mente at det var viktigere at han fikk slippe å skifte i fellesgarderoben enn at jeg fikk stelle kroppen min i fred og ro. For jeg klarte jo tross alt å delta litt i gymmen. Og når man da i ungdomsårene skal forberede seg til et liv som ung voksen, så melder det seg nye utfordringer. For plutselig handler ikke det sosiale lenger om å delta på lekeplassen, men å delta i samfunnet. Om løsrivelse og selvstendighet, om å lykkes, om bekreftelse, om det å finne en partner. Det som tidligere kunne holdes skjult i min separate lille verden, ville nå potensielt bli veldig synlig og sårbart. Tanker om intimitet, familieliv, fremtid, jobb og en voksen tilværelse. Hva var egentlig mulig å oppnå? Og parallelt med at sykdomsbildet mitt ble dramatisk forverret i disse årene, ble også psyken stadig tyngre. Jeg tenkte faktisk til slutt på et tidspunkt at det ville være bedre både for meg og de rundt, om jeg bare kunne slippe alt. Men jeg fikk heldigvis hjelp. Og jeg tenker at dette er så viktig å huske på, at gode tjenester også må innebære ivaretagelse av den mentale helsen. Koble på dyktige helsesøstre i skolene, veiledning, psykologer, være i forkant. Et barn på 12, 13, 14 år med en sjelden diagnose har kanskje ingen rollemodeller for hva som er mulig med sitt utgangspunkt. Og det er vanskelig å be om hjelp til å bearbeide vonde tanker og besvare vanskelige spørsmål. Men tro meg, de tankene, de er der. Og de vanskelige spørsmålene, de kommer. Ta også på alvor at man som syk faktisk kan sitte med en forferdelig dårlig samvittighet for hva man påfører søsken, familie, både emosjonelt, men også økonomisk, og til og med overfor samfunnet. Vi ser og vi skjønner at vi blir satt som en utgiftspost, at vi får en pris på hvor mye vi er verdt og hvor mye man tar fra andre. Selv om de fleste rundt meg visste litt om sykdommen, så var det nok likevel svært få som visste hvor alvorlig det egentlig var i årene som tenåring og ung voksen spesielt. De så nok ikke for seg at liksom festglad og sosial og skoleflinke Ida egentlig kjempet for livet. Hvor mange eksperimentelle operasjoner og prosedyrer jeg gjennomgikk hvert eneste år, at jeg ikke lenger klarte å spise. All næring kom via sonde. At jeg stadig kollapset i krampeanfall med pustestans, blodpropper, blodforgiftning, ambulanser og den aktive dansekroppen som iblant ble for svagt og kunne gå og stå. At jeg innimellom rullingen med russebussen lå på Rikshospitalet i russebuksa med smertepumpe i skuldervesken, og at jeg faktisk gjennom hele russetreffet i Kongeparken i Stavanger levde på en næring bestående av sterke smertestillende og litt øl rett i peggen. Men jeg overlevde heldigvis disse verste rundene, men jeg klarte ikke å fullføre skolen. Men likevel så var jeg heldig som fikk oppleve en god del av det mine jevnaldrende, normale venner fikk oppleve i denne perioden av livet. Jeg møtte i tillegg han som nå er mannen min. Og jeg klarte å bære fram en frisk datter, som den første i Norge og en av få på verdensbasis med akkurat min type EB.
Så nå lever jeg jo dette familielivet, og jeg har det bra. Selv om det kanskje er et litt annerledes familieliv enn for mange andre. Takket være et godt nettverk, gode tjenester og en solid dose stahet, må jeg jo kanskje si. Jeg er så takknemlig for at jeg bor i Norge, at jeg har Rikshospitalet som mitt andre hjem. Jeg pleier å si at jeg har rundet Rikshospitalet noen ganger. Der inne ligger jeg jo mange ganger i året. Og at jeg har fått hjelp hjemme, sånn at jeg kan spare hendene mine til datteren min og bruke kreftene på å være mamma. Og at jeg til og med i de gode periodene kan gi noe tilbake ved å hjelpe andre med EB gjennom Debra Norge. For hverdagen som kronisk syk med en sjelden og sammensatt diagnose, det blir fort en heltidsjobb. Det er så mye logistikk med timer og innleggelser og operasjoner og telefonsamtaler og møter, dokumentasjoner og alle de forskjellige instansene, papirarbeid i kilometervis. Du har Hjelpemiddelsentralen, Helfo, NAV, DPS, Oslo Universitetssykehus, Helse Sør-Øst, Elvar, Vesterviken, apoteket, kommunen, fastlege, parkmarked, tacosenter, BPA. BPA er en egen jobb i seg selv, og alle skal ha sine papirer på sine måter med egne søknader og vedtak og frister og fornyelser og ingen samarbeider med hverandre. Alt går via meg. Så du skal holde tunga rimelig rett i munnen. Ikke minst for å ta inventar i det enorme hjemmeapoteket. Organisere bestillinger og leveranser. Ja, og i tillegg ha tid til å faktisk være syk da. Og ta vare på kroppen. Og ta vare på familien. Og kanskje et lite sosialliv. Med en sjelden diagnose som kan virke nærmest usynlig ved første øyekast, gir det en trygghet å føle seg hørt og bli trodd, og at man kan få lov til å være ekspert på sin egen kropp. At de man møter i de forskjellige instansene evner å se mennesket bak diagnosen, og som kan kjenne til historikken din, så man slipper å fortelle livshistorien hver gang til en ny person, og måtte skrelle av seg klærne på NAV-kontoret for å bli trodd. Vi må føle at det er et samarbeid, og at vi har en viktig stemme. For å leve med en sjelden diagnose, det påvirker virkelig alt i hverdagen. Men det er dette som er min hverdag, og den må jeg få lov til å eie. Takk for meg. Tusen takk skal du ha. Jeg synes ikke det passet seg til spørsmål. Dere er så usedvanlig flinke til å legge frem de sterke historiene, så tusen takk. Anne-Grete Erlandsen, du skal få lov til å komme opp med en gang. Det er altså slik at vi alltid på disse dagene pleier å ha en åpningsinnlegg fra en politiker, gjerne statssekretæren i Helse- og omsorgsdepartementet.